God morgen, folkens, og god start på uka. Vi har det helt forferdelig på Sognefjellet. Nå skal vi ta på oss skien på en ellers, eller på ganske fine forhold, må jeg si. Og ja, den ingen har ikke løpet enda. Så første gang blir oss. Oi, oi, oi. Nei, hold dere hjem. Jeg tror vi skal få det fint i hvert fall. Så... Sykt, tror du. Det er helt sykt. Slapp forrige uke. Slapp forrige uke med tre retter. Jeg tror vi startet uka her med tre retter så. Spinatsuppe. Så spinatsuppe her, det tror jeg blir godt. Så grønn i fargen nå. Her er mange sunt. Må være sunt, ja. Det var deilig også. Så nå skal vi spise opp den her. Så ses vi til hovedretten. Så kjører vi på masse, Larsen. Det ser ut som en sånn kålrabi-stappen, enda mer grønt da. Det sunt, ja, ass. Ja, det deilig. Det tror jeg blir bra. Det jo noen svære bacon-skiver her nå. Ja, det er bacon. Jeg tror det. Vi prøver. Skal ned her nå. Da er jeg klar for andre økt på dag 2. Larsen har fått oppgave å filme i dag. Jeg skal intervall. Så jeg sitter og spiser litt på rommet nå, og så... Skal jeg kjøre intervall sammen med Shanava, så litt misunnelig på Larsen i dag, som får filma. Så, nei, det blir hardt, men håper jo nå at det skal bli gode klipp til dere, som skal få se på. Larsen gjør jobben, så jeg tror egentlig bare går ut, begynner litt oppvarming og setter i gang litt ren teknisk nytelse. Forhåpentligvis. Det får vi nå se på om det er, men forhåpentligvis starter vi. Are we ready? Start? Ja, klar. Klar? Ja. Det er deilig. Så nå skal vi kjøre intervall. Så jeg krysser egentlig på fingrene for at Shanava ikke har den beste skien. For det er målet mitt. Hvis ikke, så tror jeg kan bli stygt her. Og så har jeg fått med meg shortsen, så det skal bli deilig nå. Selv om ja, det er ikke noe sol. Det blir ikke noe sol på økt ellers, ser det ut som. Så. Let's go. Yeah, let's go. Yeah. Fem minutter. Ja, nesten. Så... Det var egentlig jækla fint. Det ble tyngre og tyngre før. Bløtere og bløtere i snøen. Da er det tungt å holde samme tida, heller min. Så... Målet var å gå tre jevne runder. Og det klarte jeg, så... Godt fornøyd. Fin harddøk til å legge i banken. Så... Der kom det på klokka at GPS'en er klar. Så antall kilometer, det får ikke vi. Men jeg regner med rundt ja, 17-18 kilometer, ikke jeg? Sånn, 17. Ja, 17-18, det er 5,8 vi har rundt. Så nå skal vi skifte på oss. Så har vi styrke. Så det er lange dager, det er tunge dager. Vi er 3 timer i morges. Så det kjennes. Men det er deilig. God morgen, folkens. Klokka er, vi skal møte Ola 7:15. Det er han jo ikke nå, så nå har jeg måttet ha gått hjem til han. Skal vi se om han har kommet seg opp. Nå har jeg ringt han flere ganger. Her kommer han. Så trøtt, ja, vet du. Er du trøtt? Nei. Jo. Jo. Vi må stille oss her, det var så dårlig lys. Jeg tror jeg så vekk i klokka.
Ja, nå har du klokka i hvert fall alt for mange. Ja. Så du må få opp farta. Ja, klar. Jeg får gå ut og begynne å trene igjen, så får vi begynne filminga. Vi har tenkt at vi skulle filme litt. Men nå er det jo snart for varmt å filme, så vi får se. Da er vi endelig ferdig, eller nærmer seg ferdig. Ola skal hjem, jeg skal hjem. Så vi skulle møtes kvart over sju, vi. Kvart på åtte hadde jeg gått en runde og kom hjem til Ola, og han lå og sov, så... Sånn går noen dagene, så... Men det er lov, du er tillit i dag. Ja, takk. Så nå... er det jo helt sykt vær i Trondheim for tida. Vi begynner nesten å bli lei av å ha så mye sol. Ja, vi gjør ikke helt det da, men jeg koser meg så mye nå. Trener grytidlig. Går i sola. Passer temperatur, kommer hjem. Kan legge seg ned, slappe av. Litt hagearbeid, diverse. Hagearbeid, hva er det liksom? Jeg har en del hager som jeg har vært med. Ja, gjør du mye hagearbeid altså? Jeg har litt jeg har vært med nå, ja. Så golf har jeg begynt med. Det er kanskje det jeg synes er artigst. Så... Det er det jeg opplever. Jeg opplever at det er ikke så mye hagearbeid på. Det er mye golf. Mye golf også, ja. Det er veldig mye golf. Så... Men jeg tenkte vi vet ikke helt hva som skjer i løpet resten av dagen. Vi har diskutert om vi skal filme golf. Vi er litt usikre på om vi skal få, hvordan vi skal gjøre det og hvordan vi får det til. Jeg føler det blir litt sånn vanskelig å se kula. Så vi får se. Du kan jo vise hva du har vært med på. Så det er ikke folk du har trent. Jeg tror du har trent. Nei, Ola har ikke trent. Jeg kjører sparksykkel, jeg. Så... Nei. Nå tror jeg vi skal komme oss hjem. Ja. Så jeg håper dere koser dere med litt god gammeldags b-roll. Ja. For det var målet vårt i dag. Ja. Så... Vi snakkes, folkens. Hjelp. Da er det klart for å avslutte uka. Emil. Tanker. Fin uke med sol. Mye sol, mye golf. Litt solbrent. Solbrent og golf, det er stort sett det vi holder på med. Så her ser dere her da. Ligger ikke så langt fra hullet, men vi tar en putt her, tror jeg. Tar en putt på igjen. Ja, det blir putt. Lurer ikke igjen, litt sne der, en plass. Bort til kamera. Bakke her, sånn. Slag! Bort til kamera. Nei, så nå skal vi avslutte uka, så jeg håper at alle sammen har hatt en fin uke. Og så skal jeg bare begynne neste uke, og så ses vi neste uke, og da skal jeg filme noe som jeg tror blir litt interessant. Jeg håper i hvert fall det, for jeg har en nyhet jeg skal vise dere. Så da er det bare å følge med. For! Så... Her er det bare å kalle en dag, så vi snakkes, folkens. Kos dere i fin været. Får se avslutningen her nå, Emil. Avslutt for et bra slag her nå. Ja. Det var ikke langt unna der, så... Ha det, folkens!